Å koke et egg, det ikke bare bare faktisk, selv om det skulle tilsi sånn. For å koke egg, så putter man egg, kalle, opp i kaldt vann. Vi putter det i kaldt vann, og så varmer det opp for at du ikke skal få et sjokk på egget som gjør at det kan sprekke. Så egg i kaldt vann, sette til kok. Et hardkokt egg, når det ferdig, vil jo, og etter det skrelt, vil jo se slik ut som Alex viser her. Der man har en helt lys gul plomme. Et bløtkokt egg, det vil jo se og føles ganske annerledes. Skal vi vise en på det også. Det vil se slik ut, at massen fortsatt er fin og gul og lett flytende, men det ikke sånn at den skal renne utover. Det vi i tillegg har, vi har noe som heter mollet egg. Da tar vi utgangspunkt i et bløtkokt egg, som vi kan varme opp igjen. Det vi i tillegg kan gjøre med disse eggene her nå, med et hardkokt egg, så kan vi fylle det. Nå skal Alex vise en variant der vi tar eggeplommen ut, putter det i en miksebolle, og så kan vi tilsette ulike ingredienser og sprøyte dette her tilbake i egget. Det som kanskje det mest klassiske som vi nordmenn vant til, å blande eggeplommene med majones. Det vi gjør i dag nå, så tar vi egentlig bare eggeplommene med bittelitt grann fløte og gressløk. Pisker det godt sammen til en jevn masse. Tilsetter sånn at gressløken og salt, i og med at man ikke har hatt noe smak i egget fra før, så det viktig at det smaker med salt og pepper. For å gjøre det enklest og mest hygienisk, så tar vi det over i en liten sprøytepose. Kutter vi et lite hull nederst på sprøyteposen. Så fyller vi egget med smeten, så kan vi ha litt friske urter på. Nå bruker vi gressløk, men her kan man også bruke dill, eller kjørvel, eller andre typer topping.